Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Bjørn Holm. Ja, da er det starten på en ny veko. Helga den har gått, og det er som jeg sa, tida går så fort at den får nesten ikke sukk for seg. Så nå er vi med vel tilbake med det gamle vante på i privatlivet, holdt jeg på å si, med folk som reiser på skole og alt som er tilbake på det helt normale. Jeg har en liten plan i dag, og det er at vi skal ut på en liten kjøretur. Vi skal selvsagt ut med setoren, så det jeg har gjort er å kjøpe en pallegaffel, for vi har bare piggen. Så skal vi ta med oss denne her og pallegaffel bort på til Sauhytten, fordi at der har vi faktisk ikke vært og hentet ull. Så jeg tenkte vi kan reise bort dit og få hentet ull i dag. Og så når vi har gjort det, så vi har egentlig ikke så veldig mye å ta oss til her. Nå mens vi venter på avlinga og slike ting, fordi at vi er på, som sagt, nå er vi på episode 15. Det har hatt 4 episoder etter den i dag. Så det er liksom, jeg må prøve å legge opp episoden min er lurt, fordi at vi må ha inn den avlinga, vi må selge, og vi må kvitte oss med dyr før vi går over på nye mapper. Så derfor så tenkte jeg det i dag, at da tek vi like så rett å rydde opp og ordne bort hos Sauhytten. Så tror jeg at vi kvitter oss med deg på om en, ja, 2 episoder. For eksempel, og så utnytter vi da den aller siste episoden, altså episode 20. Den utnytter vi til å selge kyr. For da får vi det oppdelt i litt puljo, og så får vi litt tid imellom, fordi nå sådde vi jo ikke den avlinga for at hun skal stå. Vi sådde også fordi at vi skal kunne tjene litt penger på. Så det må vi passe på at vi får til. Vi kjører inn på butikken her. Så derfor så litt med å passe på alt det der. Så da tror jeg egentlig at jeg har lagt en ganske fornuftig slagplan, hvis jeg kan kalle det det da. For da står det egentlig ikke så veldig mye slik krevende arbeid at. Jeg vet det er mange som ser frem til at vi skal bli ferdig her på Bjørn Holm. Altså nå skal jeg ikke si noe om folk sine formeninger da, men jeg synes Bjørn Holm er et veldig ålreit map. Jeg kunne egentlig godt ha tenkt meg å ha hatt faktisk lengre let's play her enn det vi har hatt, men alt med sin begrensning, så derfor så er det over og ut nå da, når vi kommer på 20. Men det er som jeg sa på Drummerd Farm, er det noen spesielle maps som har gått bedre inn enn andre, så er det full mulighet for å ta en slik revisit. Det kommer til å ta, i hvert fall på Drummerd Farm, for det er et så genialt map. Så der er det nok veldig stor mulighet for en revisit innenfor en eller annen slags tidsramme. Det blir i hvert fall før jul, jeg kan si så mye da. Så da er vi på tur bort. Jeg vet, jeg har litt mer skrudd opp i meg. Jeg har den der hengeren som står at i det hjulet til den stakkaren borte her. Midt i avlinga, altså. Så det der må man ha taket. Mesteparten til slekt utstyr, så det der som ikke kommer til å bruke, at det kan man bare selge. Så den, for den der den kommer som sagt ikke til å bli brukt mer. For når man skal selge skurtreskeren, når man har kommet til det punktet, så blir det til det at vi teker den som høster inn mais med, det klippebordet, det bare har med på, for det kan vi folde sammen. Og så har vi da det andre klippebordet, det har vi på den klippebordshengeren. Og så bare tek med å røske det med oss ned på butikken, for da kan vi selge hele maskiner i bunten i en smekk. Trenger vi liksom ikke lage så veldig mye mer utover enn akkurat det. Så her er det
flott, altså. Se på den utsikten de har fått laget inn her på Bjørnholm. Bra map, altså. Det er synd at vi ikke har fått hatt så mye tid rundt omkring som egentlig har via. Nå vet vi jo da at det er jo veldig min egen skyld, da. Fordi at vi hadde jo inn mye kyr, mye sau, og det har vært mye jobb for å komme i land. Så med liksom å komme såpass godt i gang da med dyrestellet som har gjort noe. For det er faktisk noe først det som er å komme ordentlig i gang med dyrestellet, det er noe man landet rett på føttaten. Så neste gang vi skal sette opp et ny serie, så blir det ikke så mye dyr på en gang i starten. Og så er det dette som jeg drev oss og fundert oss og pratet litt om. Dette der med... Dette der med å... Kanskje, nå ble det... nå ble det surret til for meg selv her, holdt jeg på å si. Forstyrret over meg selv. Ja, at vi for eksempel har bare kyr eller bare sau, eller ja. Bare for å spare litt. Men da skal vi se... Hvordan er det lurest å lese denne? 2 og 2, ja. Det blir akkurat et plass. Så det er helt innenfor. Men så... Jeg vet at denne her Seitoren har sletet med å være veldig lett i ræva. Så jeg håper at en ullpall ikke byr på noe problem, da. Gjør du det, da? Neida. Men han er, du ser, hvis jeg gir på bakover, så er han lett, altså. Men, neste gang, jeg vet at det han blir brukt såpass lite i det lettspillet her nå, at han skal få komme at, han skal få komme at ganske som er i gang. En til den nye mappen våre, sånn til Dusty Cove. Det siste mappet der har jeg ikke bestemt meg for enda, hvor det blir. Men han kommer at på en til deg her som skal starte opp med nå da, når vi blir ferdige her. Så, det er en ting jeg har tatt en avrørelse på. Oi, ikke så langt ut da. Men det er på grunn til da at han er så genial, den traktoren der. Liten, snedig, flott. Og det jeg har tenkt på med da, at da skal vi få lagt lødd i felgen på en bak. For har vi lødd i hjullødd på en bak, og så har vi vanlig lødd, så tror jeg faktisk ikke denne traktoren her er så hakkende gale når det gjelder tunge løft. For det er med bare vanlig lødd bakpå den, og det var ikke tungt en gang jeg hadde på den sist. Jeg tror faktisk det var rundt 800 kilo enn noe løft nå på. Så det var ikke noe slik der, oi oi, det var tungt greier. Og da med, som sagt, hjullødd, så, oi. Så tror jeg da at han faktisk, som sagt, blir veldig brukende da. Og da, jeg synes han er veldig fin som slik, ja, traktor til å bare fise litt rundt med slik som har brukt den til her da. For det har jo bare vært slik til å fore kyr med og ta litt slike små oppgaver som vi gjør nå. Nå driver vi og skrabler, konsentrerer meg ikke over hva jeg driver med her. Kommer så. Kan vi få den opp da. Nå husker ikke jeg, nei, men ikke hvor salgspunktet for ull er hen her. Spinnery. Jo, vi har sett den der, fordi at det da, oi sånn. Nei, han setter seg fast. Jeg skjønner ikke hvorfor dette der skjer at iblant. Nå lytten bare ta en slik brå på den, og bare få den til. Jeg har vært borte etter dere der før, og da... hvis ikke du bare rett og slett får kastet den på lastapparatet ditt, så sitter den pal. Jeg vet ikke hvorfor, men... jeg tror det er noen skriptbug, altså, på akkurat det der. Så, men. Sånn er det bare. Men ta ikke det så tungt. Det er bare sånn det er. Slik, vet du. Nå vil den være litt mer hjelpsom og godtatt. Så må vi få dyttet på plassene der, som ga et lite dunk, som egentlig ikke var helt inne av før.
Nå skal jeg ta deg to siste oppskrivninger, og så se oss med meg et sekund. Sånn, da har jeg det endelig fått fylt. Det var voldsomt. Det er dumt dette at traktoren bremser opp når det er salt på noe. Men da, jeg huksa jo selvsagt hvor spinner vi var, bare fikk tenkt meg om to ganger. Den er jo nedenfor hovedgården. Den er der. Han får vente. Så da er det ikke noe annet for huset å gjøre enn bare å suse bort. Jeg tror ikke det er noe vits å ta den snarvegen over gården her, fordi at dette lasset her er relativt tungt, og da er det ikke noe vits å prøve å tukke den og sete den opp den bakken, for det klarer han ikke så godt uansett. Så, men vi har tid til det i dag. Vi kan bare surre litt. Vi har ikke noe overstress på huset i det hele taket, så det går så bra. Jeg tenkte på det med, faktisk, når jeg drev, for jeg gikk på mappet da, for å se og finne at den har spinneren. Og når vi skal til å selge dyr, så er det jo faktisk oppe i en liten bakke overfor biogasplanter. Så det kan hende at det blir en ganske kraftig jobb det, for traktoraten vår. For det er bratt opp der, og vi skal jo da bruke i hvert fall en traktor med største hengeren, altså om vi leaser en lastebil, eller om vi bruker støyeren og klasen, det vet jeg ikke enda. Men det kommer da i hvert fall til å bli en liten jobb, så det er litt med planlegge gutt. Det blir vel noe oppdelt i noe segment akkurat det da. Vi kan jo ikke vi kan ikke ta hele dyreselling-session på en gang, for når vi kommer på spinnerien, så skal jeg se. Jeg er nesten sikker på det, at det blir i hvert fall 3-4 turer ifra servitten. Jeg tror det er ganske mange bort på det, skjønner du. Og da går det fort litt tid. Se her igjen, nå begynner det å regne. Så må vi ha taklukka våre, så må vi slippe å bli blaute i hugget. Det har vært veldig stille inn hjemme. Det er rått dette der med den inne- og utelyden. Det er gøtt tillaget til deg som har gjort dette, altså. Skal vi se. Her kommer spinneri. Det er rett opp i bakken her. Nå ser du ikke hva jeg sa. Dette der med at han synes det er tungt. Han synes temaet var tungt bare her. Så som sagt, ingen muskelbunt, men du verden for en traktor, og du verden for en mob. Jeg liker denne her. Skal vi se. Hvor er det han selger den her da, tror du? Er det gjort om siden sist? Nei, det er det ikke. Skal vi se. Vi får ta oss og få spent og for hånden, da. Ender da jeg litt tråd når det skal ta flek. For nå er det for oss å bare kjøre inn i den salgsboksen. Så skal dette her på magisk vis bli plukket av for oss. Sånn. Der, vet du, begynner pengene å rusle. Så må vi se. Vi hadde med 328, var det der, tror jeg. Jeg husker ikke noe. Men som de kan se, du, dæven. Det er lukrativt og sånt med sau, altså, her på Farming Simulator 17. Det er ganske bra betalt for per ullesekk. Så han sier, det var slik som jeg sa, det enkelte brett, så skulle han, der han ville ha mye penger da, så skulle han konsentrert seg kun om sauen. Men da hadde det jo vært det da at han hadde måttet selge mye, altså bare, hva skal jeg si da, en som selger på det med gras og, ja, vete og alt slik da. 86.000, ja. Det var jævlig bra betalt det. Det synes jeg var knakende god betaling, altså. Det var virkelig subbind. Men, skal vi se.
Det jeg tenkte vi skal nå, at vi skal ha kjøpt noe mer på det med Nå har jeg bare sett at det henger der. Høy og helm. Så det vi skal gjøre, at vi skal bare ta med oss pallegaffelen ned på gården. Og så skal vi bare ta oss og bytte til buntepigga, og så skal vi reise bort og hente. Så da, jeg kan gjøre dette her offscreen, og så se oss med om 1 sekund. Sånn, da har vi fått henta pigga. Jeg tillot meg sjøl å ta en liten tur opp på gården, og fikk satt i felgelubben bak, for jeg veit at han sleit med to bunter uten ludd. Så nå skal vi se hva han sier nå, om han blir litt mer fornøyd med alt, bare vi har de hjulødda på. For det var som sagt, han likte ikke det, altså. Oi, kjører på feil side av veien med, vet du. Vant med Ballymoon og Dusty Cove, og der er det jo venstre kjørt, så jeg må passe på hva han driver med her. Hvis dere kan høre litt lyd i bakgrunnen, så er det ene katten min. Jeg har en kisling som tydeligvis har sniffa kaffen min i dag, tror jeg, for han er i 250 her. Men jeg får ikke stengt den for seg sjøl, for gjør han det, så er han en ramp. Så derfor er det litt slik smålyd i bakgrunnen. Jeg håper det ikke blir for mye av disse lydene, slik at det blir forstyrrende for dere. Sånn. Skal vi se inn på butikken, og så skal vi gå på pellets. Tek vi en med strå. Og så tek vi en med høy. For det jeg tenkte jeg skal gjøre nå, når jeg skal lesse disse der, så skal jeg gjøre det lurt med en gang, for da skal jeg lesse slik at jeg kan At jeg har det i rekkefølge på hengeren, så jeg slipper å drive og sortere det borte der. Så jeg skal ta dette her offscreen, du skal få slippe å se på dette. Og så ses vi om 1 sekund. Sånn. Dette her har vært mye arbeid, enn veldig mye mer arbeid enn jeg så for meg. Og traktoren, han trengte et lødd, skulle få til dette her. Men det gjør ingenting. Men nå er det gjort, dette som jeg prata om, så nå er det sortert. Ops. Der må jeg passe meg, for der holdt jeg på å drite skikkelig på laggen, for å si det beint ut. Ja, som dere kan se, så er det sortert det slik at neste gang vi skal fôre kyrne nå, så er det Da har du 2 av 2. Så da slipper vi drive oss og tenke på at det der med at en må drive oss og sortere. For det har vært, i hvert fall slik som jeg syns, da har det vært plage å se på. Så slipper jeg til å lødde, da. Så dere ikke det der? Det var tydeligvis tungt for den traktoren der. Men nå tok jeg jo et ekstra tungt lødd. Jeg tror jeg tok 2000 kilo, jeg. Så det blir ikke rart annet enn han så at den seig opp igjen litt. Skal vi se her. Sånn. Her skal vi fortsatt ta over innan til traktoren. Slik, ja. Jeg skal ikke ha et nytt problem igjen med det der. Dette var jaggu massivt lass. Slike lass har vi kjørt mange torpi her, ifra stølen og ned igjen. Jeg huska i mye av et par naboer som jeg var med og kjørte, så var det nesten konkurranse i mye om hvem som ikke velta på tur ned fra stølen, altså velta henger. Han ene, han hadde veldig uflaks, fordi at innkjøringa hans, den lå i en sving, så den innkjøringa hans, den var veldig dosert. Så han hadde et problem nesten kort år med at han valgte akkurat i sin egen innkjøring. Og jeg husker, da var det han og mor og bror og søster. De sto i den innkjøringen, fordi at når de først hadde velta der, så velta de jo ut i veien mot bilista. Altså, det er jo ikke der, så dette er jo mange år siden. Med. Det er jo Ja, skal vi se. Det er i hvert fall Nei, nå blinker det feil vei.
Det er i hvert fall 18 år siden, hvis det ikke er mer. Og det var rett og slett, ja, det var artigt, men med så var det ikke artigt, for det var mye rart. Men det var litt annerledes at folk drev på den tiden enn det blir drevet i dag, for i dag er det jo, ja, det skal være nyest utstyr, det skal jo være slik at du kjører med autopickup, ikke sant, på jordluten, med slik som, når du skal ha med det firkantbunta, så har du jo, der slipper jo å drive slik som du drev før. Før så var det det at du måtte, da måtte du plukke for hånd og ha på hengeren. Ja, det var noen som kjørte med lastapparat da, og hadde så mange der fikk lastapparat og kjørte bort til hengeren. Og så sto det da en 2-3 stykke og tok tå og så stabla i hengeren ut seg. Så det var mye, mye tid og energi og arbeid i å være bonde før. Det ble veldig lett nå. Det er ikke slik at du, du slipper å slite så fælt. Men dette er bare tungt. Hatt Sjåtårn. Han var ikke noe særlig fornøyd med den bakken der, men det gjør ingenting, fordi at vi kan ikke ha noe, vi kan ikke ha noe rally med dette der uansett. Huksa bare hvordan det var når vi kjørte med jondyren her, og jeg glemte meg litt. Da holdt vi jo på å velte den hengeren, det var jo det første vi holdt på å gjøre når vi kjørte ut fra butikken på der. Så, vi må få passe oss. Jeg har ikke lyst til å velte den. For da det blir så mye ekstra arbeid. Nei, ikke her på Farming Simulator, det er jo ikke verden å bare velte på tengeren, men lel. Kan vi spare oss for den ekstra jobben, så gjør vi det. Men jeg lurer på om vi skal finne en ny plass til den hengeren der. Det var veldig ulent akkurat der jeg hadde plassert den, så jeg har åkte flere ganger faktisk holdt på å klare å bikke traktoren bort på der. Men vi skal ta et litt, vi skal ta et litt overblikk når vi kommer frem. Skal man se. Enkelt og lettvint, vet du hva? Jeg tror vi faktisk denne gangen her, så tror jeg at vi prøver det. Og så bare ser vi hvordan det går. Da setter vi den her, og så ser vi om vi får noe eventuelt lag til det. Slik. Ta med den. Ta med den. Må ikke slippe så fort ned, gutt. Ja, men dette her har vært bra, da. Ikke noe problem. Får vi bare håpe at når vi kommer inn på gården, at det ikke bringer med seg noe lag. Men jeg regner med da at det ikke gjør det. Skal vi se. Hvilke tid har vi brukt i dag, da? Skal vi se. Det har snart fulgt episoder. Jeg skal bare ta oss og ordne litt offscreen her, og så se oss med om et sekund. Sånn, jeg sa jo da at vi måtte jo rydde opp litt inne her i dag. Det er litt mye å passe på fjort, på fri alle land og rike. Ah, var jeg som sura og ikke hadde sleppt nok ned. Det er sikkert flere som tenker at hvorfor i alle land og rike bruker ikke den der skuffa, og heller får det oppatt i foringstreva der, altså. Men det som er at, oi. Jeg tror vi skal rett og slett kjøre ut det, og så få snutt. Skal vi se. Jeg tror vi skal ha på det løddet. Men da må vi først og fremst kjøre bort i bort i den der, der med harmøkk. Jeg hadde glemt det at han ble så fryktelig baktung med denne her, en framtung med denne der på. Men når jeg tenker om, så blir det jo faktisk ganske mye fram i dag. Hallo? Nå fikk vi dreisen til den. Dere må ikke søla alt for mye her nå, så. Oi! Oi, sånn! Uff, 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 uff. Det var egentlig veldig dårlig planlagt.
hørt om, men jeg mente det i at dette gikk bra i noe, med tanke på at man har fått disse julelødda. Men det gikk det bra uansett, lød da. Vi valgte den ikke, så nå går det vel så, for så vidt greit. Men da skal vi ta til resten. Oi. Ja, det roter fort, altså. Skal vi se. Åja, det var det vi drev med. Jeg skjønte ikke hvorfor hun ikke ville starte. Men så skjønte jeg det lel. Jeg vet det da. Jeg har ikke meint meg til å ta det ute der heller, nei. Fy flate. Det var mye, altså. Det roter fælt, det sa kjuden vår. Rart at det klarer å rote så voldsomt. Men da var det tydeligvis på tide at vi tok dette her, da. Og får det ut og bort. Jeg mente det ikke var så lenge siden jeg hadde gjort det sist. Det er jo ikke heller det. Så hvorfor det er så fryktelig mye, det skjønner jeg ikke. Men. Og så er det jo dette jeg sa med at vi skulle egentlig prøve oss å være mer jevne på dette her med fjøsdel. At vi hadde brukt dedikert, altså tid om morgenen til det da. Som hadde sleppt dette her, disse skippertaka. Oi. Sånn. I alle land og rike. Ser du ikke hva det er der? Det er tydeligvis noe som har bugget seg. Nå så. Nå begynner det å ligne noe her, ja. Begynner det å bli ren fjøsgulv. Så da når vi har fått rydda opp ordentlig her nå, så skal vi ta oss og kjøre til deg litt av vatten, så er det vi gjort. For nå står jo den vasstanken vår, den står jo her. Så da ser jeg liksom ikke helt vitsen i hvorfor å ikke ta den når vi først driver på med dette dyrestellet vårt. Sånn. Og det er bra nok i massevis. Det skal bli artig nå å se om den buggen der blir borte, når vi tipper. For nå har jeg faktisk stoppet den kåsten der. Fortsett den. Hallo. Ja, jeg har stoppet den. Rart. Ja, ja. Det må, oi, sant. Atterblant så må det bli noe bugs. Vi må huske på at bruker mye mods og slekke ting, og det er vel ikke alt som fungerer helt 110% feilfritt at hvordan. Så for meg så er dette helt greit. Det gjør ingenting. Skal vi se. Sånn. Så skal vi snu og bare få kastet og løddet bak, så skal vi få kjørt inn vatten. Og når vi har gjort det, så da er episoda lang nok i massevis. Så da skal vi ta og avrunde etter det. Men vi har egentlig gjort veldig mye fornuftig i dag. Vi har jo fått selt ull og fått rydda og hentet helm og høy. Og så jeg synes dette er, jeg synes vi har vært flinke i dag. Det er liksom, vi har fått dreisen på effektiviteten, men det er det som er så synd, som jeg har sagt, at det kom så sent. Men det er jo på grunn til at vi hadde for mye i starten å drive med. Det har vært så mye at og frem og så mye ball, og i starten så spilte jeg jo ikke så mye til serien offscreen, holdt jeg på å si. For nå, jeg bruker veldig mye natt på her på spillet da. På rett og slett å gjøre klart, for eksempel hvis man startet pløyingen av slike oppgaver. Så bruker jeg natta til å gjøre det ferdig, slik at jeg må slippe å starte på da, på neste episode. For det er ikke hele tiden det er like populært at vi starter opp at på neste episode med det vi dreier med samme episode før, holdt jeg på å si. Så ja, så derfor så var det synd at jeg kom såpass sent inn i det, men bedre sent enn alder, men nå har jeg jo lært veldig godt ta meg selv og mine feil. Nå har vi jo
bygget opp denne kanalen veldig bra. Så jeg har jo lært meg selv veldig mye på under oppbyggingen av kanalen. Det er det som er, så... Ja, bare på moro her om dagen så tittet jeg tilbake satt på en av de første filmaten jeg la ut via på Drummond Farm. Og ja, kan vel si det slik at jeg har vel vokst en del siden da. Det er da, oi sånn, her var det trykte feil. Beklager det der og der. Sånn. Jeg skulle bare ut over den traktoren der. Jeg trykte så fryktelig feil. Jeg skal flytte den der knappen til hoppe mye utstyr, for det er den der tab, og den er så dum å komme bort i, altså. Ja, men det var det jeg sa. Jeg har vokst litt sammen med dikken, og fått mye erfaring sammen med dikken, da. Så, og det har jo tatt med meg og fått mye tål dikken såret. Så det er en veldig stor grunn død med til at jeg har vokst på den måten som jeg har gjort. Men nå så jeg på dem at tida den har jagget ruslet fra oss i dag. Vi har klart å komme inn på den magiske halvtimen. Så da tror jeg bare det at vi sier det slik at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!